Her må vi gå, som jeg, du blir så liten inni her. Det er livsfarlig. Så holder du kaninen, og så går du og stryker denne glassen, ikke sant? Det er farlig. Ja. HMS. Hjelm skal de ha med tynne glass, det er livsfarlig det. Hjelm skal de ha! Vin skal de ha! De har forsenkt seg et ordentlig glass med vanlig øl. Nei da. Vet du hva, vi må snakke med sjefen. Hvor er Hansen? Hvor er Hansen?